Ja, kjære venner, da har vi da reporteren til piruetten foran oss her. Og det ingen ringere enn Camilla Gjersheim. Og Camilla, ja, hvordan, fortell nå våre lyttere hvordan det gikk ut på isen i dag. Det gikk bra, synes jeg. Det var noe jeg kunne gjort bedre, men jeg fornøyd. For jeg klarte det til å slynge. Det kommer an på om jeg får den rundt eller ikke. Og så, jeg var litt sånn for tidlig på til salgo, og dobbelt akse var ikke helt optimal, men jeg fornøyd med det. Og resten av hoppene, det gikk også ganske bra. Og så jeg veldig fornøyd med at jeg klarte piruetten i dag. For i går så klarte jeg, nei, på fredag så klarte jeg hoppene. Men så da ble jeg sånn, jeg klarte hoppene, og så ble jeg piruetten så bra, så jeg veldig fornøyd med det. Ja. Nei, jeg så i dag, det var harmoni ute på isen. Ja. Tusen takk. Ja. Og det gleder meg, for jeg spurte Celine, for jeg intervjuet jo henne mens du gikk, men så spurte jeg også Celine at skal jo om vi ville se på deg, altså følge med på deg. Ja, og det gjorde jeg da, så sto vi begge to da og tittet på deg. Og mitt inntrykk var at her var en jente som hadde fått til alt, liksom. Ja. Mener du meg? Ja. Ja, eller jeg kunne ha gjort mye mer, men jeg veldig fornøyd med det jeg gjorde. Ja. Nei, det var rett og slett harmoni. Og det er alt du lytter deg ute på isen, og det betyr veldig mye. Ja, jeg synes det var veldig gøy å gå i dag, fordi man må klare å slappe av, smile, prøve å gi noe av deg selv. Ikke bare tenke, gå inn i deg selv og tenke, nå skal jeg hoppe, og du må liksom prøve å nyte det mens du er der og ha det gøy. Ja, og da får man litt bedre utdeling også. Og du vet poengsummen din? Ja, det ble 110, som er ny rekord. Ja. Det ble det. Så folkens, piruettens reporter fikk 110 poeng og leder. Leder, hører det folkens? Leder. Og ja, jeg kan ikke holde deg her så mye, for du må jo liksom tøye og strø, tøye litt og strekke litt og sånne ting. Så vi skal prate med Camilla litt senere. Ja, jeg får tøye og jogge ut. Så. Ja, så snakker vi da med henne litt senere, for hun må holde seg i form, vet du. For piruetten slutter det. Ja, Camilla, da er det bare å strekke ut, vet du. Ja, tusen takk.